Velkommen til den tredje seksjonen av denne webinar-serien om implementeringen av læreplan. Denne seksjonen heter Observasjon og veien mot kompetanse. Å lære er en prosess der et menneske gjør noe til sitt eget. Ordet kommer fra germansk, og etymologien handler om en arv av tradisjoner, kunnskap og ferdigheter knyttet til et område som er overført fra person til person. Under mesteparten av menneskets historie gikk denne arven fra generasjon til generasjon ved å mobilisere tendensene til observasjon, imitasjon, arbeid, repetisjon, kommunikasjon osv. Og det har alltid vært en interaksjon mellom den som lærer og andre mennesker og ressurser i omgivelsene. Det er en prosess som skal gjøre mennesker tilpasningsdyktige i de ulike situasjonene de befinner seg i. Hvis man kunne forutsi framtidens oppgaver og arbeid med nøyaktighet, ville det kanskje være nok med å ha læringsmiljøer basert på mest direkte instruksjon, fordi kunnskapsmengden og typer kunnskap og ferdigheter som var nødvendige, ville vært mer fastsatte. Elevens oppgave ville da naturligvis være å observere, imitere, repetere og automatisere bare visse typer kunnskaper og visse ferdigheter for å kunne bygge bestemte kompetanser som betraktes som nødvendige for samfunnet. Men slik har det egentlig aldri vært i menneskets historie. Mennesker har aldri kunnet forutsi framtidens oppgaver og arbeid med nøyaktighet. Fabrikkmodellen som ble brukt til å skape skolevesenet prøvde ved å tenke på hva er de oppgavene som disse menneskene skal måtte gjøre i et industrielt samfunn. Men samfunnet endret seg, og da ble kanskje det som var til hjelp bare en hindring. Men tilpasning for mennesker handler alltid om kreativitet, problemløsning, innovasjon og samarbeid. Og når Daniel Pink skriver «Mastery is getting better and better at something that matters», peker han på noe vesentlig i forhold til vårt syn på elevvurdering. At stort sett så kan vi ikke si at vi har mestret noe, fordi mestring er prosesser, ikke en destinasjon. Men alle veier har stoppesteder der man kan hvile og se tilbake og reflektere med innsikt fra opplevelsene man har hatt langs ruta. Og det er da man samler det man har opplevd så langt, og tenker på hvordan de erfaringene kan bli nyttige på neste strekning. Så et læringsmiljø som skal fremme denne refleksjonen og denne vurdering underveis, må være ganske romslig i hva slags læringsaktiviteter det tilbyr. En fantastisk Montessori-lærer og god venn av meg, John Snyder, skrev «Barn jobber hele tiden, men vet vi og de hva de jobber med?» Så her er bare en liste over læringsaktiviteter som vi vet mennesker har brukt gjennom alle tider for å lære, for å bygge kompetanse. Og de er veldig varierte. Og hvis vi da bestemmer oss for at bare noen er gyldige, så fraviver vi sjansen til å bruke noen av de andre, og dermed hindrer læring. Så dere kan jo tenke på et miljø og analysere det i forhold til hva slags anledninger deres miljø gir for alle disse forskjellige måter å tilegne seg kunnskap, ferdigheter og utvikle evner på. Fordi man trenger alle de tre for å kunne bygge kompetanse. Men kompetanse er egentlig ikke det endelige målet. Kompetanse er å ha de nødvendige evner, kunnskap og ferdigheter for å lykkes med noe i en bestemt setting.
Det kommer fra det samme rota som konkurranse, men det ordet kompetere egentlig betydde å være passende. Så det å ha de riktige evner og ferdigheter og kunnskap til en bestemt situasjon. Det betyr at kompetanse er en samling av ulike ting og bygges av individet gjennom arbeid. Og ulike kompetanser kommer sammen i det individet til å bygge ulike selvstendigheter. De blir grunnlaget for et menneskes oppfattelse av seg selv som både selvstendig, verdifull og i gjensidig avhengighetsforhold til verden. Og det med å bygge disse selvstendighetene gjennom kompetanser, det blir vi aldri ferdig med. Montessori snakker om denne prosessen som selvkonstruksjon. Men selvkonstruksjon skjer i interaksjon med omgivelsene. Så det er ikke noe man gjør alene, uten ressurser, både innenfra og utenfra. Og selvkonstruksjon tjener ulike typer selvstendigheter og ulike typer forhold man har til sine omgivelser. Så kompetanse som begrep handler om å lykkes, men selv det kan være litt problematisk når vi tenker på det. Holder det med en viss kompetanse? Og hva er det egentlig som er nok til å lykkes? Og det å lykkes kan på en måte være litt avhengig av hvor mye du kan enten forutsi hva situasjonen kommer til å bli, eller om du tenker på hva er de mest generelle kompetanser man trenger for å ha en viss kompetanse til å lykkes i en hvilken som helst situasjon. Og det er det Montessori snakker om i To Educate the Human Potential. At utdanning ikke handler om fremtidig arbeidsliv, men fremtidig medmenneskelighet og fremtidig ansvar for kloden. Viktige kompetanser da er generelle. Og hvis selvstendighet handler mer om forståelse av gjensidig avhengighet enn autonomi, så blir det enda viktigere at barna blir bevisst på hvordan de bygger sin egen kompetanse. Bevisst på sine læreprosesser. Bevisst på hvordan og hvorfor de vet hva de vet. Og har bedre evne til å overføre kunnskap og ferdigheter fra et område til et annet. Så Nina i sin webinar har snakket om disse grunnleggende ferdigheter som bygger kompetanse. Men selv de grunnleggende ferdigheter er i seg selv kompetanser, fordi de er samlinger av evner, kunnskap og ferdigheter. Som for eksempel kritisk tenking. Evne til å tenke klart, resonere, tenke matematisk når det er nødvendig, osv. Som kommunikasjon. Vi har mange typer kommunikasjon. Så alle de er bygd av forskjellige evner, kunnskap og ferdigheter. Samarbeid og samfunnsbygging, også komplekse, sammensatte kompetanser. Redskapsbruk, også kreativitet. Vi har snakket om at oppdagelse kan skje når som helst, under en presentasjon, under den tid hvor barna tilegner seg erfaring, og i den fasen vi kaller for expression. Når barnet gjør kunnskapen sin til sin egen på en eller annen måte. Men det er akkurat dette her en eller annen måte som vi må lære å observere. Noen ganger skjer dette i små eksplosjoner. Barnet knekker lesekoden, eller memorerer gangtabellene, eller skriver sin første historie. Og disse eksplosjonene av «jeg kan» er ofte målbare, og barna kan bli oppmerksom på dem og forstå at ja, nå har jeg nådd et milepæl. Og de må få mange muligheter for å vise hvordan de vet at de kan. Noen ganger så kommer disse kompetansene frem bare av at barna forteller deg det, og de viser det veldig tydelig.
Noen ganger viser de det ved at de ønsker å gå videre til neste utfordring. Da kan du se at nå begynner de å integrere det som de har lært, og de ønsker å bruke det til noe nytt. Noen ganger viser de ved at de viser andre hva de har lært, eller viser presentasjoner til andre, viser prosjekter til andre, involverer andre i deres prosesser. Noen ganger er tegnene mye mindre synlige, og de er mer udefinerbare, og til og med litt paradoksale. Noen ganger viser barna at de kan noe ved faktisk å miste interesse i det. De har ikke lært kanskje å stille seg selv nok evaluerende spørsmål som kan hjelpe dem til å si til seg selv, ja, nå er jeg egentlig klar til å gå videre. De bare begynner å si at noe er kjedelig. Så de bare fortsetter i de gamle sporene, men uten entusiasme. Men det kan være et tegn på at de har faktisk tilegnet seg noe kunnskap som de bare ikke vet hva de skal gjøre med. De har kanskje en idé om at de ikke har lov til å gå videre inntil alt er perfekt. Så det kan hende at de paralyserer seg. Og det kan være et tegn på at oi, vi trenger å hjelpe dem til å si at nei, nå er de faktisk ferdig med dette. Det kan hende de bare ikke vet hva de vet. Og da må læreren utvikle evnene til å se alle disse små tegnene. Jeg snakket med en lærer en gang som hadde et barn som bare jobbet med memorering av tabeller. Hver dag tok hun ut det samme materiellet om og om igjen, selv om det var noen tegn på at hun egentlig kunne dem. Og det hun egentlig trengte fra læreren da er og bare si at nei, nå skal du ikke jobbe med det. Nå skal vi jobbe bare med store tall en stund, og så kan vi gå tilbake til de andre for å se om det har sittet. Så dette også krever at vi bruker presentasjonene våre til å observere, og ikke bare bruke dem til å presentere. Vi må være mindre opptatt av hva vi har å si, som det, og hva er det som hva er det barna får ut av det vi er samlet for å utforske. Og det betyr også at vi må analysere alle prosessene vi bruker for å bygge kompetanse. Noen synes det er nyttig å dele kompetanse opp i tre elementer og se på hver av dem adskilt fra hverandre. Som dette. Og dele kompetanse opp i evner, kunnskap og ferdigheter. Og dette kan være veldig nyttig. Men akkurat som naturen ikke bryr seg om våre kategori, om riker, orden, klasser, familier og art, så er ikke livet til et menneske noe som man kan egentlig beskrives ved å dele den opp i enkle kategorier. Men likevel kan disse kategorier være nyttige linser når vi analyserer det forberedte miljøet, og hvor vi skal investere vår energi, tid og observasjon. Hvis vi tenker på evner, noen sier at evner er det som er mer innebygd i mennesker. Men fra Montessoris synspunkt så betyr det menneskelige tendenser, som ja, er innebygd, men kan utvikles i forhold til å bli faktisk perfeksjonert gjennom de riktige læringsmiljøene. Vi har også naturlige evner eller talenter som individer har, men vi har også en annet aspekt av miljøet som påvirker evne, og det er da tid og anledninger og materielle og hva slags redskaper eksisterer for at vi kan bruke våre innbygde evner til å utvikle oss. Det handler også om hvor mye ansvar vi får for dette, eller om vi blir passifisert. Kunnskap er det med å vite noe om noe, ha teoretisk eller praktisk forståelse for noe. Det er lært og erfart, samlet og integrert fra ulike kilder.
Så det er også det biblioteksmetafor som vi bruker, at alt er tilgjengelig til enhver tid, fordi kunnskap bygges fra mange ulike kilder. Og dette betyr også at kunnskap kan alltid utvides eller bli bedre, bli mer raffinert gjennom den søkende menneske, den menneske som tilegner seg mer erfaringer, som stiller seg selv spørsmål, som utforsker verden rundt. Det kan også da bety at vi må være sikre på at barna våre kommer i kontakt med den kunnskapen som trengs for å forstå verden. Og vi må ha anledninger til å utforske og skape de sammenhengene som trengs for å kunne integrere kunnskap inn i noe helhetlig forståelse. Ferdigheter er å kunne noe som man har tilegnet seg via øving. Vi ofte tenker på det som fysiske ferdigheter, men man har også sosiale ferdigheter, emosjonelle ferdigheter. Man kan øve seg på å si stopp til seg selv. Man kan øve seg å se rundt og ta hensyn til andre. Man kan øve seg på å vise høflighet i ulike situasjoner. Vi baserer vår grace and courtesy, vår harmoni- og høflighetsøvelser, på det at sånne type ferdigheter kan øves på, og man kan bli bedre via øving. Vi vet at det er lært og øvd adferd, fordi mennesker er skapt til å være såpass fleksibel i sine evner, at de kan lære mange ulike ferdigheter i ulike kulturer, og i ulike geografiske områder, og i ulike andre situasjoner. Og ferdigheter kan alltid bli bedre. Vi kan oppnå og stoppe ved noen milepæler og si at ja, dette her kan jeg ganske godt, men hver ferdighet blir lemmet inn i en mer sammensatt ferdighet, eller en mer avansert ferdighet. Så vi blir egentlig aldri ferdig med våre ferdigheter heller. For å utvikle ferdigheter så må man ha anledning, og man må utvikle en vilje, og det betyr alle dydene som hjelper oss til å fortsette til tross for hindringer. Det trenger oppmuntring og trygghet fra omgivelsene, vennlig forhold til feil, en forståelse for at hvis jeg bruker min vilje til å overvinne disse hindringene, så kommer jeg videre over tid. Og det er noe, det som kanskje i det store og det hele heter selvdisiplin. Husk at disiplin kommer fra ordet som betyr den som lærer. I del 2 ser vi på en mer spesifikk eksempel på en kompetanse og hvordan disse tre elementene kan organiseres for å hjelpe oss til å analysere hva er det vi må tilby, hva er det vi må presentere og gi anledning til å øve på, og hvordan vi skal kommunisere med barna om denne kompetansen.